Det er lyspærer i alle varianter. Og metervis med lyslenker. Ja, det skal visstnok være nærmere 200 meter. Og alt er satt opp for å pynte opp en eldgammel GMC lastebil fra 1942. Det var noen som sa til meg at jeg burde si at jeg hadde kjøpt bilen ferdig sånn fra Disneyland. Men jeg har ikke gjort det. Nei, for det begynte for 5 år siden. Da ville Joar Amundsen, bosatt i Gansdalen i Fett, live opp litt. Alle var så alvorlige og seriøse selv om det var jul, så han begynte å pynte bilen, og det har bare tatt helt av. Jeg regna sammen, og det er antall lys. Det, i pærer så er det 7665 pærer til sammen. Smått og stort. Det nye år, det er julestjerna. Og den er der oppe. Da setter vi på lyset. Skal vi se. Der har vi den. Hver ettermiddag etter mørkets frembrudd slås julebilen på. Og den lyser som Fata Morgana, ja, som Soria Moria slott. Det blir liksom, det er veldig god julestemning egentlig. Det er rart det går an å få så mye julestemning av en lastebil, altså. Du synes ikke dette her er litt i grelleste laget da? Det er meningen at det skal være, grelt her. Og det skal heller ikke være, det skal ikke være helt strøkent. Du skal se at det ikke er dønn seriøst, det er viktig. Det skal være så folk blir glad, eller at det er morsomt.